Fantastisk. Ble stille helt av seg selv. Kjære alle sammen. Som leder av konfliktrådet, så vil jeg ønske dere alle hjertelig velkommen til konfliktrådets vårseminar. Med tema «Er personlige møter utdatert?» Eller er det viktigere enn noen gang å møtes ansikt til ansikt i konflikter som har utspring i fordommer og hatefulle ytringer? Og hvorfor har vi valgt akkurat dette temaet? I historiske sammenhenger så jo ikke konflikter, fordommer og hatefulle ytringer noe nytt. Nei. Men det kan skifte i hvem det rammer, og ikke minst hvor det ytrer seg, og finner sted. Sosiale medier i vår globaliserte tidsalder har åpnet verden på en helt ny måte. Nå kan vi enkelt bli kjent med nye mennesker, andre kulturer, livssyn, trosretninger, få nye ideer på tvers av geografiske, sosiale og kulturelle skillelinjer. Det sies at vi mer sosiale enn noen gang. Vi pålogget, så å si, døgnet rundt. Og samtidig som vi har kommet nærmere hverandre gjennom sosiale medier, så har det også kommet en ny dimensjon over sosiale avstander. Vi kan få bli uforstyrret i vår egen oppfatning ved hele tiden å velge å bli fora med det kjente. Vi søker informasjon som bekrefter, repeterer våre verdier, holdninger og politiske synspunkter. Og det kan lett utvikles et jeg og de. Og selvsagt så er det lettere å være avsender av et ubehagelig budskap i en avstand hvor vi ikke ser den andres ansikt eller øyne. Noen ganger så kan det handle om ubetenksomhet og misforståelser. Som for noen når det gjelder bildedeling på nett. Bevisstheten om konsekvensene var nødvendigvis dessverre ikke til stede da handlingen ble utført. Men noe bunner også i fordommer og hat som har fått lov til å vokse seg fram uforstyrret. Hatefulle ytringer i sosiale medier, det skaper frykt og usikkerhet, og det kan få for noen gå utover møtet mot det til å delta i det offentlige ordskiftet. Og hva blir summen av det for oss som samfunn? Jo, det blir et demokratisk problem. Og holdninger som spres på nett kan også skape grobunn for fysiske krenkelser der vi bor, på skolen, eller på gata. Det skaper utrygghet og frykt for den enkelte, og også for lokalsamfunnet. Så vi trenger å snakke sammen om hvordan vi som ulike samfunnsaktører kan møte slike utfordrende konflikter og lovbrudd på en konstruktiv måte. Og bakgrunn, når vi ser på deltakernes sammensetning i dag, så ser vi at dette temaet, det fenger bredt. Og så til spørsmålet i dag. Personlige møter utdatert? Eller er det et økt behov for personlige møter? Vi som jobber med konflikter, vi erfarer i praksis at nettopp konfliktrådenes metode med ansikt til ansikt møter, i det vi kaller gjenopprettende prosesser, har positive effekter. Vi ser det hver dag. Å møtes ansikt til ansikt kan åpne for erkjennelse og ansvar som det lett å fraskrive seg i avstandsmøter, i sosiale medier eller for eksempel i en rettssal. Filosofen Emmanuel Levinas sa: «Den andres ansikt er den fundamentale portalen inn i erkjennelsen av den andres menneskelighet.» Å erkjenne hverandres menneskelighet er grunnleggende for å forebygge krenkelser. Konfliktrådet et møtested der alle involverte og berørte av en konflikt skal bli sett og hørt. Og en part sa det slik:
Jeg hadde nerven I høyspenn da jeg kom. Men meklerne, de var trygge I sin rolle, og de klarte på en flott måte å få møtet til å bli et sted der alle hørte på hva den andre sa. Slike møtesteder ansikt til ansikt, det vet vi viktig for å forebygge flere negative hendelser mellom de som I konflikter. Og det viktig for å bygge trygge lokalsamfunn, der folk erfarer at konflikter også lar seg løse på en positiv måte. Og flere bør få muligheten til denne type møter. Og for å få til det, så trenger vi å utvikle et godt samarbeid, dele hverandres perspektiver for ny innsikt, sånn at vi på en best mulig måte kan nærme oss vanskelige konflikter I vårt samfunn. Og til å belyse disse utfordringene knyttet til fordommer og hatefulle ytringer, og til å drøfte hvilke muligheter som ligger I ansikt til ansiktmøter, har vi invitert et bredt knippe innledere. Fra en forsker fra Holocaust-senteret, til politi og vår egen riksadvokat. Vi har med oss forfattere, en samfunnsengasjert spaltist, en forebygger I kommunen, vårt likestilling- og diskrimineringsombud, og en politiker som har sagt ja til å dele sine erfaringer med konfliktråd. Og selvsagt også et par representanter fra konfliktrådene. Vi håper at diskusjonen fra dette seminaret kan fortsette å være en spire til nytenkning og til å skape et godt samarbeid videre. Det vår informasjonssjef Gro Jørgensen som vil lede oss gjennom denne ettermiddagen. Men først, en gang til. Den andres ansikt den fundamentale portalen inn I erkjennelsen av den andres menneskelighet. Godt vårseminar. På Wikipedia så står det «Tradisjonelt våren positivt ladet». Og foruten at det vår der ute, så håper jeg at det ble liksom ekstra våryre når dere fikk høre direktøren I konfliktrådet fortelle om hvilket innhold vi har her I kveld, og hvilke innledere som dere skal få høre I løpet av disse tre timene. Men hva vet vi egentlig om tema og omfanget av ytringene som trakasserende eller diskriminerende? En av institusjonene som virkelig har gått inn og undersøkt forholdene om hatytringer, hatkriminalitet og digital vold, likestilling- og diskrimineringsombudet. Hanne Bjurstrøm skal gi oss et bilde av hvilke utfordringer vi står overfor I Norge I dag. Ordet ditt. Ja, kjære alle sammen, og tusen takk for invitasjonen til å komme og snakke om noe som vi har jobbet med veldig lenge. Aller først så det jo ikke tvil om at det personlige møtet veldig viktig. Men dessverre det sånn at de blir færre. Og det slik at omkring 3 millioner norske nordmenn bruker Facebook som plattform hver dag. Og da det utrolig viktig å vite noe mer om hva som skjer på den plattformen. Det der folk møter hverandre. Og vi har jobbet med det. Vi gjorde en undersøkelse I fjor som vi la fram på en større konferanse som vi hadde før jul. Og før jeg går inn og sier noe om den, så trenger man jo ikke egentlig gjøre mange undersøkelser for å konstatere at debattklima blir tøffere og tøffere. Motpolene og sidene på, fløyene på hver side skjerpes. Vi vet ikke så mye om hva politisk retorikk gjør med den retorikken og den debatten folk har seg imellom. Men man har gjort en undersøkelse I USA I kjølevannet av valgkampen, som viste at når politikerne ved Donald Trump langt på vei bruker en hard retorikk, så blir det også mer mainstream og godtatt å bruke den retorikken. Det også mye av den diskusjonen man hadde I forbindelse med Listhaus argumentasjon, uten at jeg skal gå inn på den. Men den undersøkelsen vi gjorde, den gikk ut på å kartlegge da tonen I Facebook, hvor vi gikk inn på to helt sentrale norske nyhetskilder, NRK og TV2, og hvor vi så og det var allerede modererte nettdebatter etter diskusjoner som hadde vært, altså fremvisninger som hadde vært I de mediene.
Og det viste at våre funn viste at, og det er basert på en nordisk parallell undersøkelse, at 1 av 10 ytringer var det man vi definerte som hatefulle. Og da er det viktig å si at det er ikke ulovlig hatefulle, men hatefulle ut fra noen ganske anerkjente parametre. Og hvorfor jeg understreker det at det ikke var ulovlig, det var fordi at man ofte hører den diskusjonen og skiller mellom de lovlige og ulovlige. Langt på vei viser jo mye seg at det er de lovlige som kanskje er de mest alvorlige i forhold til å opprettholde stereotypier, fordommer, skape utenforskap og så videre. For det er de man hører i det store. Hver gang en ung gutt, muslimsk gutt for eksempel, åpner Facebook, så er det de, mange ofte de lovlige ytringene som bombarderer vedkommende. For det andre viste var at 80% av det vi definerte som hatefulle ytringer, de var knyttet til etnisitet. Og igjen var 80% av dem knyttet til religion, og da knyttet til muslim og islam. Sånn at for å være ganske sånn brutal, så er det en stor andel hatefulle ytringer der ute, og de er rettet mot muslimer langt på vei. Og så vet vi, for å gå litt ut av den undersøkelsen, at det er litt forskjell på kvinner og menn, mens muslimske kvinner blir ofte utsatt for hatefulle ytringer på grunn av sin religion fordi de bruker hijab, så er det ofte farven og uttrykket som følger muslimske menn. Men det er ganske alvorlige tall. Jeg tror for mange av dere som sitter her, så er det ikke overraskende tall. Men det var den første undersøkelsen som på en måte dokumenterer dette. Det man også vet er at det er like mange, altså det er i overkant menn som gjør dette. Men at like mange menn og kvinner utsettes for hatefulle ytringer, men at hatefulle ytringer overfor kvinner har en annen karakter enn overfor menn, og at kvinner veldig ofte utsettes for en litt annen type seksualisert hat eller forfølgelse, ved at man tar liksom på de sidene ved kvinner som er spesifikt kvinner, og som kanskje rammer ekstra hardt. I hvert fall så vet vi at halvparten, og det er også en undersøkelse vi gjorde, at halvparten av alle norske Facebook-brukere som vi undersøkte, de sier at de ønsker å trekke seg fra Facebook-debatten, for de orker ikke den debatten som er på Facebook. Halvparten. Vær klar over hva det, og du var inne på det, hva det gjør med den offentlige debatten. Det er jo et faktum at flere og flere henter hele sitt grunnlag for meninger og diskusjon i Facebook-kulturen og på sosiale medier. Og hvis veldig mange av de som er seriøse trekker seg ut av den, ja, så vet vi på en måte hvordan debatt og meningsbrytninger blir i dette samfunnet. Og det er jo langt på vei også problemet. Dette med, som dere kjenner til, diskusjoner rundt ekkokammer og så videre, vi oppsøker jo veldig ofte de nettstedene som bekrefter våre egne holdninger. Og veldig sjelden så ønsker vi egentlig å få utfordret dem. Så på vår konferanse som vi hadde før jul, hvor vi var så heldige å få statsministeren som åpnet den, så var hun veldig tydelig på at dette er et stort demokratisk problem. Så enkelt er det. Og jeg tror ingen heller mente at det er noen, ja, jeg gjør noe tydeligvis her med disse knappene, men det får gå med, det er ingen som egentlig mener at det er noen enkle løsninger på dette. Men jeg skal si noe om det etter hvert. Vi vet jo også, og det er et annet tema som jeg også har blitt utfordret på, og det er jo hva nettet gjør med en del unge kvinner, særlig når det gjelder ufrivillig deling av bilder, og så videre. Jeg vil snakke litt i stikkord her, for dette kan dere. Det er viktig også å si at gutter også utsettes for dette. Unge gutter har selv gått ut og sagt at vi utsettes for det, men vi snakker ikke så mye om det, for det er enda mer stigmatiserende og fordomsfullt for en gutt å gå ut og si dette. Men vi vet også at det er, og det har man uttalelser fra i forbindelse med dommer som har vært i dette, at man har lagt vekt på at altså det å dele bilder av jenter, og det å dele når man tar bilder på en fest av 2 som har 6 for eksempel, så er det bare mye mer spredningsinteresse å vise jenta enn det er gutten. Det er sånn er det i dag. Sånn at det er jenter som langt på vei utsettes for dette. Vi har i vår rapport til FNs kvinnekomité kalt dette digital vold.
Og jeg var nytt ombud da vi holdt på med dette, og jeg var litt sånn vold og overgrep. Det liker ikke jeg at man knytter til liksom dette. Jeg tenkte den tradisjonelle vold- og overgrepsdefinisjonen. Men jeg har blitt overbevist om at jeg må tenke på den måten, fordi det også kan langt på vei omfattes mye sterkere og verre enn den fysiske volden. Og så skal man ikke sette dette opp mot hverandre. Men det er altså overgrep som går igjen og igjen og igjen, fordi, og det vet dere også, dette spres ufattelig ut i hele verden. Og vi har jo mange eksempler på det nå, kjente folk som står frem. Nå hadde man en stor sak på NRK om denne Oscar, som jeg vet ikke om, som driver og sier at han skal hjelpe jenter og så videre. Dette er et stort problem, og jeg tror det blir større. Og det er vel ingen av oss som egentlig helt vet hvordan vi skal gripe det an. Fra min etat så roper vi på mange ting. Vi roper, som vi ofte gjør, på mer ressurser og kunnskap. Det tror jeg er helt nødvendig. Men vi konkurrerer jo også her med nettovergrep mot barn og så videre, så det er et stor konflikt liksom, i forhold til bruk av ressurser. Men kunnskap er viktig. Ressurser er viktig. Vi ser jo nå, det er vi veldig glade for, at man har fått en del saker som er ført til doms, knyttet til blant annet unge gutter som sprer bilder. Det å få en bevissthet at dette er ulovlig, jeg tror mange ikke vet det. Så vi er kanskje mer opptatt av å skape kunnskap om at dette er lovbrudd, enn nødvendigvis å rope på flere straffebestemmelser. Jeg sier ikke at jeg ikke ønsker den utredningen som også justisministeren har sagt nå, men jeg tror at man, det er ikke der hovedtyngden ligger. Det handler om å lære opp unge mennesker til å forstå hva slags ufattelig medium og makt som ligger i å bruke sosiale medier på den måten. Og derfor har vi også vært veldig tydelige på at vi må få med oss foreldrene, og det vet jeg at politiet også har vært veldig opptatt av. For det handler om unger helt ned på 10-12 år som sprer bilder, og da er det noen som ikke følger med på hva ungene deres holder på med. Det vi er opptatt av, ikke for å gå i alle detaljene rundt dette, men jeg har også blitt spurt om det møte, enkeltmøte. Og jeg har vel egentlig svart litt. Dette er fremtiden. Fremtiden er ikke sånn. Den er at man møtes på nett. Og så må vi ikke liksom bli helt fortvilt av den grunn. Det er mange måter også å møtes på nett uten at man har ansikt til ansikt. Jeg er veldig glad for, når vi hadde dette om hatefulle ytringer i forhold til media, å oppleve at pressen ønsker å gjøre noe med det ved at de lager systemer for at de går inn, modererer debatten, kommenterer debatten, motsier på en måte ytringer som er ille, plasserer dem nederst og så videre liksom på leselista for å marginalisere de groveste ytringene. Men det krever masse ressurser, og vi vet jo at pressen sliter, sånn at det er et problem. Og vi er veldig glad for når vi hører at politiet går inn i sånne chatter med unge mennesker, og også på den måten bidrar til å gjøre noe med klima. Men jeg tror vi skal være klar over at vi står overfor enorme utfordringer. Helt til slutt så tror jeg selvfølgelig også på møte, men jeg tror på det veldig mye i forhold til konflikt og konflikthåndtering, og det er jo det dere jobber med. Og det var noe av det som var bakgrunnen også for at jeg var så glad for å komme hit. Det er at det har jo vært en pågående debatt om hva det gjør med unge mennesker, og særlig, jeg har blitt konfrontert med dette i forhold til unge gutter, som blir dømt for liksom å spre barneporno når de tar bilder av ungdommer på 16 år som har sex. Liksom. Og jeg har møtt mødre som sier at liksom, hva gjør dette med min sønn? Og jeg er ganske hard og sier at han får lavere gjøre, da, hvis det er, for det er ulovlig. Og man må på en måte lære sine barn hva som er rett og galt. Men det er klart at det er jo ikke nødvendigvis liksom det straffbare og domstolen som er veien frem for å gjøre noe med dette. Det å ha arenaer som det dere representerer. Og altså, her har dere fått en unik ny problemstilling å jobbe med, som jeg tror er veldig, veldig viktig. Men jeg tror kanskje dere skal tenke at dere kan jobbe med det på en litt annen måte enn dere har gjort tradisjonelt, og det å faktisk bruke også, men dette kan jeg ikke, men jeg prøver meg likevel, det å bruke liksom det digitale verktøyet på, for å nå ungdom for å forebygge, kan være en veldig viktig måte fremover. Men møtet er der, men vi kommer ikke unna at en enkeltstående møte face to face er liksom litt gårsdagens i mange sammenhenger, bortsett fra når vi har definert konflikten og partene veldig klart. Takk for meg.
ressurser i det, men jeg har en liten blomst i alle fall. Tusen takk for at du kom. Når avsenderen av en hatefull eller diskriminerende melding møter den som har blitt utsatt for handlingen, hva kan skje da? Seniorrådgiver ved sekretariatet for konfliktrådene Karen Kristine Paus skal gi oss et innblikk i det personlige møtet slik det foregår i konfliktrådet. Og ikke minst hvilke muligheter det gir når våre meklere, vi har over 500 av de, inviterer til møte ansikt til ansikt. Vær så god, Karen. Takk for det. Og da skal jeg hjelpe meg selv med aller først å vise dere en informasjonsfilm på noen få minutter som på en veldig effektiv måte forteller hva konfliktrådet er. Den tar utgangspunkt i sivile saker, men det er et grunnriss her som er det samme. Får vi på litt lyd? Er det ikke bildet? Aha. Da må vi... Der var det lyd og ikke bilde. Vi kan prøve en annen vri. Ut her. Gjør det. Der. Har vi den der? Sånn. Oi, ok. Du må hjelpe. Teknikk. Der. Konflikter og uenighet oppstår der hvor mennesker møtes. Konfliktrådet er en arena for de involverte partene til å møtes med en upartisk mekler for å snakke sammen, få innblikk i konflikten fra den andres ståsted, og kanskje komme fram til en løsning begge kan godta. I meklingsmøtet handler det ikke om å vinne over andre parten. Det handler om å se til løsninger, og få et innblikk i den andre partens handlinger, synspunkter, følelser. Tjenesten er gratis og tilbys over hele landet. Og det eneste som kreves er at alle parter har sagt ja til å møte. Konfliktrådet gir bistand i alle landets kommuner. Hvem som helst kan henvende seg til konfliktrådet. Meklere er lekfolk som mekler på sin fritid utenom sin vanlige jobb. Det er til sammen 600 meklere i Norge, og deres oppgave er å lede møtene og skape et miljø der det går an for partene å snakke sammen. Så fort alle partene har sagt ja til møte, så får jeg saken oversendt. Jeg tar da kontakt med partene og innkaller til en forsamtale. Der går jeg gjennom hva som skal skje i selve møtet, og jeg ber partene tenke gjennom hva de ønsker å oppnå i meklinga. Noen har jo også spørsmål om, som de trenger svar på, og da kan vi bruke forsamtalene til å svare på det. Meklingsmøtet holdes i ulike typer lokaler i den kommunen partene bor. Takk for at dere kunne komme. Det avtales tid og sted som passer for partene, gjerne på ettermiddagen eller kveldstid. Konfliktrådet jobber raskt. De fleste møtene blir holdt i løpet av 2 til 3 uker etter at saken er mottatt hos konfliktrådet. I møtet snakker vi om bakgrunnen for konflikten. Partene får utdype sin versjon av saken. Typiske spørsmål fra meg som mekler kan være: hva skjedde? Hvordan har du det i dag? Og ikke minst, hva er viktig for deg i tida som kommer? Jeg har jo gjentatte ganger forsøkt å snakke med... Ja, Robert, kan du være litt mer konkret i forhold til de sms'ene du sendte? Det er ofte bra å møtes på nøytral grunn, så stiller alle likt. Jeg ble i hvert fall ganske redd, og da blir man litt irrasjonell, kanskje. Og det å treffes da i et møterom med en megler kan være mye bedre enn for eksempel å stå og snakke over hekken. Det er verdt et forsøk. Selvsagt, hvis det er det skal stå på, så er det ingen sak for meg. Partene utarbeider i fellesskap en avtale der utgangspunktet er å komme til enighet om hva som skal til for at begge parter føler seg sett og får ivaretatt sin interesse. Det kan være økonomiske avtaler.
hvor for eksempel ødelagte gjenstander erstattes. Det er heller ikke sjelden at naboer som er uenige om et tre skal hugges eller ikke, blir enige om å dele på utgiftene og veden, for eksempel. Jeg kan være med å ta noen greiner, men den kostnaden tar ikke. Det kan også være snakk om forsoningsavtaler, hvor partene prater sammen, sier unnskyld til hverandre, og blir enige om hvordan de skal forholde seg til hverandre i fremtiden. Jeg tenker at det handler om folk som har behov om å snakke sammen, men som har manglet en god arena for å gjøre det. Min erfaring er at det å se en annen i øynene og høre deres historie, er ofte det som skal til. Og det som er lett å glemme når det er en konflikt, det er at en sak har flere sider, men det har også menneskene. Har flere sider. Og når man møtes på denne måten, så ser man det, at her er det flere sider, og det blir lettere å forenes og finne løsninger. Det er fint der ute på Nesodden. Herlig. Jeg har både sett og opplevd at det funker å snakke sammen. Og da kan det skje at det plutselig løsner. Plutselig så kan det løsne. Plutselig så løsner det. Og plutselig så løsner det. Ja, det er folk som har behov for å snakke sammen, men som har manglet en god arena for å gjøre det. Å se en annen person i øynene og høre deres historie, det er ofte det som skal til. Menneskene har flere sider, og når den møtes på denne måten, så ser den det. Og det blir lettere å forenes og finne løsninger. Utsagnene til disse meglerne i denne filmen handler om nærhet, som er en grunnleggende tanke og et sentralt prinsipp for måten konfliktrådet arbeider på. Ansikt-til-ansikt-møte åpner for en nærhet til å forstå, til å anerkjenne den andres opplevelser, og kan være med å forebygge alvorlige lovbrudd og konflikter med blant annet utspring i fremmedfrykt og hat. Og dette prinsippet om nærhet har en bakgrunn. 7 år etter 2. verdenskrig publiserte Nils Christie, som var professor i kriminologi, og i tillegg ofte omtales som konfliktrådenes far, en studie der han hadde intervjuet nordmenn som jobbet som fangevoktere i nazistenes konsentrasjonsleire i Nord-Norge under krigen, i de såkalte serbeleirene. Dødsraten i disse leirene var 70%. 50 av de norske fangevokterne ble etter krigen dømt for mishandling og drap av fanger. De var det man ellers ville kalt vanlige nordmenn. De var ikke engang alle NS-medlemmer. Christie fant at svært mange av oss, de fleste, kan begå de forferdeligste handlinger overfor andre mennesker om den ytre situasjonen blir tilstrekkelig ekstrem. Dette er også senere påvist i en rekke vitenskapelige eksperimenter, blant annet Milgram i 65. Christie intervjuet både de fangevokterne som ble dømt for ugjerninger og fangevoktere som ikke hadde utført slike grusomheter. Han fant at sosial distanse, det at fangene ble sett på som de andre, var en forutsetning for de grusomhetene som ble begått. Og han fant at de fangevokterne som ikke hadde begått slike grusomheter, hadde tillatt seg å bli kjent med fangene og så dem som sine medmennesker. Forebyggelse av denne type voldshandlinger krever samfunnsformer som gir maksimale muligheter for å møte hverandre som mennesker, skrev Christie i nyutgivelsen av denne boka Fangevoktere i 72. Studien var et banebrytende kriminologisk arbeid, men oppgis også som et referansepunkt for grunntanken i det som internasjonalt kalles restorative justice, i norsk oversettelse gjenopprettende prosesser. Senere på 70-tallet så skrev Christie den internasjonalt anerkjente artikkelen «Konflikt som eiendom», som inspirerte både konfliktrådsordningen her til lands og lignende ordninger i en rekke andre land. Tankene bak konfliktrådsordningen vokste fram av en erkjennelse av nødvendigheten av nærhet for å forstå og for å anerkjenne hverandre som medmennesker, og ikke kun som rolleinnehavere eller bærere av enkelte kjennetegn. I konflikt som eiendom foreslo Christie en offerorientert og legmannsorientert ordning der partene selv får ta aktivt del i å løse sine konflikter. Dette i kontrast til den fremmedgjøring og passivisering av partene som skjer blant annet i en rettssal der de profesjonelle har hovedrollen og tar seg av hele konflikthåndteringen. Man burde ikke la konflikter forvitre, de burde brukes,
og bli nyttige for dem som opprinnelig var involvert i konflikten. Sitat slutt. Årlig mottar konfliktrådene samlet mellom 7000 og 8000 saker. Konfliktråd er et frivillig tilbud til parter i veldig mange ulike typer konflikter, både sivile og strafferettslige. Omtrent halvparten sivile saker og halvparten straffesaker. Omlag 30% av de sakene konfliktrådet mottar handler om vold og trusler. De siste årene har det vært en tredobling av saker som handler om seksuelle krenkelser, blant annet på nettet. I sivile saker, som vist i informasjonsfilmen, så kan folk ta direkte kontakt med konfliktrådet. I straffesaker så er det saker som er ferdig etterforsket, der gjerningspersonen har erkjent og begått lovbruddet, og påtalemyndigheten har funnet saken egnet for konfliktråd, og begge, eller alle parter som er involvert, har sagt ja til å møtes. Frivillighet er et helt avgjørende prinsipp for at det kan bli en reell konfliktløsning, der det tas hensyn til begge parters situasjon. Ingen skal tvinges inn i et slikt møte, og ingen skal brukes som middel til å rehabilitere den andre. I konflikter handler det om å legge til rette for at partene på frivillig grunnlag deltar aktivt med sine egne ord i samtale med den andre part. Og de kan bringe inn i samtalen det de opplever som viktig i saken. Møtet mellom dem tar utgangspunkt i det som er partenes behov, bekymringer og forventninger, og ikke minst hva som er deres håp og ønske i saken. Strukturen er bygget rundt et enkelt knippe av spørsmål til deltakerne. Hva har skjedd? Beskriv så konkret som mulig. Hvordan opplevde du det? Hva følte du? Hva ønsker du skal komme ut av dette møtet? Hva har du behov for skal skje nå? Metoden er enkel, men krevende. Det er et modig valg folk gjør. Det vanskeligste, erfarer vi som jobber med dette, er ofte den fasen der de skal si ja til å gjøre et meglingsforsøk. Det er jo gjerne det siste man vil i en konflikt eller etter et lovbrudd, det å møte den som utsatte deg for uretten, eller selv møte den man har krenket. Det krever mot å si ja til det, og tørre å konfronteres med den andre part ansikt til ansikt. Møtene i konfliktråd er godt forberedt, og forarbeidet er nøkkelen. Vi gjennomfører formøter slik at partene kjenner til rammene for møtet og får forberedt seg på hva det er viktig for dem å få spørre om og få sagt til den andre parten. Og vår oppgave er jo å tilrettelegge for dette møtet mellom dem på en best mulig måte. De som velger å si ja til å møte, de opplever, som meglerne i denne filmen sa, at det løsner, at konflikten løser seg. Og det er partene i konflikten som sitter på løsningene. Det er de som kan gi de viktigste bidragene til hverandre for å endre en situasjon og for å bearbeide hendelser og komme ut av fastlåste roller, ut av offerrollen eller ut av rollen som lovbryter. Det åpnes en mulighet for å sette ord på opplevelser, vise ansvarlighet, stille de spørsmålene man mest av alt trenger svar på etter det som hendte, svar kun den andre parten kan gi. Møtet kan frigjøre, og det kan endre situasjoner. En gjenopprettende prosess er en prosess som forsøker så langt det er mulig å involvere alle som er del av konflikten, for at de sammen kan identifisere og ta opp de krenkelser, behov og forpliktelser som har oppstått, for å forsøke å hele situasjonen så langt det er mulig. Det er et sitat fra Howard Zaire, som er en annen professor amerikansk, som vi ser mye hen til i metodearbeidet. Hvert år avholdes det rundt i landets kommuner mange tusen slike meglingsmøter eller stormøter, som betyr at det er flere av de som er berørt av konflikten, som deltar. Ansikt-til-ansikt-møter i konfliktråd fører i de fleste tilfeller til at partene oppnår en enighet. Det er noe av det personlige møtets karakter. Og de fleste av avtalene som inngås overholdes. Partene har jo sagt ja til denne prosessen, og de kan hele tiden avbryte den, og de kan også angre på avtaler som er inngått, slik at de avtalene de faktisk inngår er noe de ønsker. Og det er rom for forskjellighet, også i hvordan en sak avsluttes, som i Østfold, der en langvarig lokal konflikt mellom to ungdomsmiljøer, når den endelig ble løst, ble det feiret med god mat og stor stas med både ungdom og foreldre til stede, i en forsoningsfest. Den saken kan dere faktisk lese om på vår hjemmeside, og der kan dere lese om en rekke andre saker som viser at det er veldig stor bredde i type saker som kommer til konfliktrådet, og også i løsninger. Og hvert år så spør vi også et utvalg av de som deltar i møtene, hvordan de opplevde konfliktråd, og om de vil anbefale konfliktråd til andre. Av de som deltok i undersøkelsen i 2017, så svarte drøyet 90% ja på det spørsmålet. Og vi spør også, er saken ut av verden nå for din del? Et flertall her svarer ja.
Og så er det interessant at blant de som svarer nei, så er det 15% som svarer nei, men meglingsforsøket bidro i positiv retning. Ikke alle konflikter kan la seg løse på et møte eller to, men det kan bringe inn en bevegelse i situasjonen og få i gang en prosess i positiv retning. Konfliktrådsordningen handler om forebygging også ved å være et stort pedagogisk prosjekt som sprer erfaring med og kunnskap om hvordan vi kan nærme oss konflikter på konstruktivt vis. Partene og deres støttepersoner og andre berørte i den enkelte sak som erfarer at konflikten kan kunne løses. Eller at de nå i alle fall forstår hverandre litt bedre. Legmeglere som oppnevnes for 4 år av gangen, og nye meglere som kommer til etter hvert. Tilsammen over tid blir dette som ringer i vann som brer seg utover og sprer kunnskap og positive holdninger til hvordan vi kan møte konflikter på konstruktivt vis. Konfliktrådet er et bidrag til å gripe fatt i konflikter slik at de som er involvert eller berørt kan jobbe sammen om gode løsninger og bidra til tryggere lokalsamfunn. Og jeg vil tillate meg store ord å si at slike ansikt-til-ansikt-møter er et bidrag til et åpent, demokratisk og fredelig samfunn der konflikter håndteres på konstruktivt og framtidsrettet vis. Ansikt-til-ansikt-møtet er et enkelt og gammeldags konsept. Det er rett og slett å snakke sammen om problemene i en trygg ramme tilrettelagt av upartiske tredjepersoner. Grunnprinsipper om frivillighet, deltakelse og nærhet er prinsipper som har klangbunn hos mange og i mange samfunn. Og jeg kan kort nevne at konfliktrådsordningen i Norge med sin forankring i lovverk og bidrag av legfolk også vekker internasjonal interesse. Et lovbrudd og en konflikt er jo uønsket, og det er ubehagelig, men det kan også være en mulighet, forutsatt at det blir møtt på konstruktivt vis. Det kan være kimen til noe nytt, til nye innsikter. Et ansikt-til-ansikt-møte kan gi ny forståelse av det som har skjedd, av konsekvensene det medførte, av hvordan ulike personer opplevde det. Det kan danne utgangspunkt for en positiv endring av situasjonen, og det kan kanskje rokke ved noen tidligere oppfattelser. Takk for meg! Takk til Karen Kristine Paul, som på vegne av Konfliktrådet i alle fall ikke var noe i tvil om virkningen av det personlige møtet. Så spørs det da om forskningen kan underbygge det samme. Ingvild Thorsson Plessner kommer fra Senter for studie av holocaust og livssynsminoriteter, og kan gjennom sin forskning si noe om hvordan noen mennesker ender opp med å sende hatefulle ytringer, ytre seg hatefullt, og noen ganger så langt at vi snakker om terror og død. Fokus nå er muligheter og begrensninger sett i lys av forskning på feltet, og praktisk erfaring har denne forskeren som også nå kommer, for hun har vært mekler hos oss i Konfliktrådet før. Vær så god, Ingrid. Tusen takk for det. Det er ca. 20 år siden. Det får meg til å føle meg veldig gammel. Er den på? Takk for invitasjonen. Det får meg til å føle meg veldig gammel når jeg skulle telle hvor lenge det er siden jeg var megler i konfliktrådene og var med på skolemegling sammen med blant annet Karen. Gjort litt andre ting i mellomtiden, og nå er jeg da ved HL-senteret som forsker. Jeg skal vise et utdrag av en dokumentarfilm, så hvis noen vil hjelpe meg med å finne... Skal vi se... der har vi min presentasjon. Mens jeg... Det var det å få den opp på skjermen, hvis du som er teknisk ekstra flink kan få det til. Og mens du gjør det, så skal jeg bare kort nevne og gjøre litt reklame for en rapport som kom fra forskere ved HL-senteret som har jobbet enda mye mer med dette enn meg. Blant annet Vibeke Mo, Alexa Døving, Christer Hoffmann og andre, med god hjelp fra andre forskere. Holdninger til jøder og muslimer i Norge 2017, befolkningsundersøkelse og minoritetsstudie, som er en oppfølging av undersøkelsen fra 2011. Og bare for å bygge en bro til innledningen fra ombudet, så er det jo til dels litt oppløftende utvikling på noen områder, men til dels også nedslående funn, hvor man finner blant annet det at ca. 30% av Norges befolkning ønsker ikke å ha muslimer som naboer. Ca. like mange mener at de prøver å ta over Europa, en typisk konspirasjonsteori som vi kjenner igjen. Ca. 6% vil ikke ha jøder
som naboer, og nesten 20% har negative følelser og holdninger i forhold til jøder. Men det en liten positiv utvikling fra 2011, som liksom, ja, vi kan trøste oss litt med det, men det en del mer å gjøre. Den ligger på nettet for de som skulle være interessert i det. Men jeg har da blitt utfordret, eller vi har kommet sammen frem til Karen og jeg på telefon. En titel for mitt innlegg. Kan det personlige møte utgjøre en positiv forskjell? Muligheter og begrensninger i lys av forskning på feltet. Mitt felt er primært menneskerettigheter og særlig vern om minoriteters rettigheter, men dette er et felt som jeg også jobber litt med da, sammen med forskere som er mer spesialisert på HL-senteret. Før jeg kommer mer konkret inn på tema og svarer på spørsmålet forhåpentligvis, på forskeres vis, skal jeg si litt om det jeg vil kalle det personlige møtets kraft i lys av Deya Khans nye film, som kanskje flere har sett. Opp med ånden de som har sett filmen. Oi, 5, 6, 7 stykker. Det vil jeg sterkt anbefale. Det en sterk film, en dokumentar laget av en av våre fremste dokumentarfilmskapere i Norge, Deya Khan. Eller hun er jo ikke basert her, men hun er jo da norsk, med pakistansk opprinnelse. White Right, Meeting the Enemy. Og bakgrunnen var da at hun hadde gjort dokumentarfilmer som ga henne massevis av hatefulle ytringer på, ja, gjennom sosiale medier og så videre. Og hun valgte da å oppsøke fienden, som hun kalte det, altså representanter for ytterste, ja, ganske nazipregede miljøer, må man kanskje klart kunne si, i USA. Jeg skal vise dere noen korte klipp. Det første er hvor en av de hun intervjuer får vite hva hennes bakgrunn er. Det har han ikke helt tatt inn over seg. Man kan se hvor overrasket han blir. My hair okay, it's not flying. Oopsie. My hair okay, it's not flying around in funny directions. So as you know, I am a woman. Oh, nei, oi, den er ikke kommet opp, nei. Nå, jeg ser på den, men dere gjør ikke det. Der, ja. Om vi går tilbake til, skal vi se, da må jeg gjøre det her. Da skal vi se. Se. Der. Nei. Og vi prøver igjen. Der, kanskje. My hair okay, it's not flying around in funny directions. So as you know, I am a woman of color. Yes. Yes. I am the daughter of immigrants. I am a Muslim. I am a feminist. I am a lefty liberal. I wouldn't have ever guessed. And what I want to ask you is... Altså, dette er interessant i seg selv, for hva var det han reagerte sterkest på? Det var lefty liberal var absolutt verst. Det andre var sikkert ikke så bra, men det, så skal vi hoppe litt her til en annen person som hun snakker med. Og hun følger dem jo over tid og blir godt kjent med dem. Dette er alle mennesker med dyp forankring i nazistiske, voldelige miljøer i USA. Hun ber da om å få lov til å lese opp noen av e-postene som gjør at hun har kommet dit. Hey swamp nigger, you're going back. Get out of whitey world, you leeching slag, shit-skinned cunt. What does shit-skinned mean? Just what it says, I guess. Your fellow travelers, would they call me a mud person? Some might say that. Yeah. This vicious little creature must be crushed beneath our boots until nothing remains. Would you condemn it? It's easier said than done. I discourage any illegal activity, which would include making threats to people. I understand people's anger. I understand where it's coming from. When a people feels that they're being genocided and that their whole world is changing around them, I understand why people have those reactions. Jeff says I can come and film with them at their next event. But would I be safe just walking up as a shit skin? Why do you keep saying that? You don't like it? You don't like me saying that? No? I joined Jeff at their next event. Kan noen hjelpe meg? They're taking part in the biggest far-right rally in recent years. Kan du hjelpe meg på slottene? Beklager at jeg ikke helt teknisk oppegående her.
Sånn. Dere ser poenget mitt, ikke sant? Dere så kanskje, i hvert fall så jeg det, at det skjedde noe med ham når han ble konfrontert med hvordan hun hadde blitt omtalt, både i opplesningen og hvordan hun brukte det om seg selv i forbindelse med om hun faktisk var trygg. Han følte seg veldig ukomfortabel med det. Jeg vil jo si at helt uavhengig av hva forskningen viser, så har vi nå sett at i hvert fall i noen situasjoner, på visse betingelser, så kan et personlig møte gjøre en forskjell. Nå er det selvfølgelig litt vanskelig hvis det jeg kan skal reise rundt til alle disse som det da dreier seg om. Sånn at det ligger en begrensning her som vi helt klart skjønner. Men mer presist, hvis personlige møter er svaret, hvis det er det, løsningen, hva er da spørsmålet eller problemet, har jeg stilt meg selv. Og er det eventuelt den eneste løsningen, det eneste svaret? Hva sier forskningen? Hva er spørsmålet? Jo, hvordan bekjempe eller forebygge hatefulle ytringer og hatkriminalitet, som ombudet var inne på, men ikke minst de negative fordommene og stereotypiene som legger grunnlag for slike ytringer og handlinger. Kan det personlige møtet bidra til det? Nå tenker vi personlige møter kanskje litt andre sammenhenger enn bare konfliktrådene. Muligheter og begrensninger i det personlige møtet, veldig kort oppsummert. Enda kortere er det å bare si ja, men. Det er den korteste versjonen. utdyper litt. Forskning på feltet viser at det ligger muligheter til holdningsendringer i møte ansikt til ansikt. Også i kontakt i videre forstand, ved at man ser ansikter, ser personer, møter personer gjennom film, plakater, bilder, bøker og så videre. Men også at det ikke alltid er nok å gjøre en forskjell, og i hvert fall ikke en varig forskjell. Og jeg skal komme litt tilbake til det, men ikke minst når det er dypt rotfestede stereotypier, oppfatninger, konspirasjonsteorier, innarbeidet gruppefiendtlighet som del av en ideologi, så hjelper vanligvis ikke ett møte. Men jeg kan fortelle dere at en annen person hun møtte, Deya Khan, i denne filmingen, han meldte seg senere ut, et par måneder etter at hun hadde avsluttet filmingen, ut av MNS, altså organisasjonen han var en del av. Ringte henne, og vi har fått filmet på Skype når han forteller det. Og han viste direkte til møtet med henne som en del av årsaken til det. Men når ikke flere av disse gjorde det, for eksempel ikke han som vi så her, så handler det om en av de begrensningene som forskningen viser, som også er kritikken mot denne kontaktteorien som jeg skal komme tilbake til, det er at når du da møter en hyggelig jøde, for å si det sånn, en grei muslim, en ålreit svenske, så hender det at vi sier at ja, men det er unntaket. Det er unntaket som bekrefter regelen. Setter vi det i en boks? Og det viser også en del av erfaringene med folkemord, at de som utøver det kan i noen tilfeller ha venner eller bekjente tilhørende den gruppen de da utøver folkemord på, og sier at ja, men det er en ålreit person. Det er liksom gruppen generelt vi snakker om her. Så det er da en av innvendingene mot Allports kontaktteori, som jeg skal komme litt tilbake til. Han ville jo si et stort og rungende ja på dette spørsmålet. Kontakt kan endre holdninger. Det var utgangspunktet for teorien hans. Og han mente da blant annet at man kunne da sette folk sammen på tvers av etniske og religiøse, eller etniske og sosiale skillelinjer, og om en felles oppgave, at det ville virke positivt i forhold til å bryte ned fordommene på grunnlag av et eller annet aspekt som type etnisitet eller sosiale forskjeller. Senere undersøkelse bekrefter dette, setter inn i ny sammenheng, utvikler det videre, men kritikken har også kommet av teorien som jeg nevnte. The Nature of Prejudice fra 1954. Kontakt mellom mennesker reduserer fordommer, lik status, felles mål, samarbeid, støtte fra autoritet, og så videre, gjør at man da kan bryte ned dette gjennom da møter på tvers. Unntaket er at hvis kontakten oppleves truende eller kontakten er under tvang, for det betyr også at det i visse tilfeller kan være slik at et møte fører til forsterkning av en fordom, forsterkning av et,
en stereotypi. Så det må man også være klar over å legge til rette så ikke det skjer. Og nyere forskning viser da at Pettigrew, blant annet fra 2011, kontakt hjelper nesten alltid, også indirekte kontakt. Men altså hvor mye, det er da spørsmålet, og innimellom da i motsatt retning. Et eksempel på det jeg nevnte om at det ikke alltid den personlige møte som trenger å være i utgangspunktet, er en undersøkelse som viser at hvis det er en plakat med mange bilder av arabere som har forskjellige yrkesgrupper, så er det da gjort forsøk på å sette den opp i forværelse på et tannlegekontor, og så har da de som er tilhører gruppe 1 fått eksponert den plakaten, hvor du ser at arabere kan være da forskjellige yrkesgrupper, politi, lærer, sykepleier og så videre. Etter tannlegebehandlingen så får de spørsmål om forholdet til arabere og syns på arabere. De som har fått sett denne plakaten svarer ut gjennomgående langt mer positivt på sin holdning til arabere enn de som ikke har sett plakaten. Så det er jo et eksempel på hvordan ikke det nødvendigvis er det personlige møtet, men at du ser ansikter som representerer et mangfold, så du gjør at du kan skjønne at det er individer og ikke en ensartet gruppe. Men altså, kritikken av kontaktteorien. Den direkte mellommenneskelige møtet er viktig, men ikke alltid tilstrekkelig faktor i å bryte ned stereotypiserende fordommer og forestillinger om grupper. Utpregede gruppefintlige holdninger medfører at møte med individet som ikke bekrefter fordommene defineres som unntak. Og jeg vil jo legge til at der hvor det er som sagt dypt nedfelte gruppefintlige holdninger basert på ideologi, så vil det sjelden være nok. Men uansett, vi må da definere hva som er problemet før vi kan diskutere svar. Og gruppefintlighet basert på negative stereotypier, det vil altså si sterkt negativt og generaliserte syn på og fordommer mot mennesker basert på deres identitet knyttet til bestemte grupper og kategorier, gjerne basert på etnisk, nasjonal eller religiøs tilhørighet. Men problemet er også når dette kommer uttrykk i ytringer og handlinger basert på slike holdninger. Hatytringer og hatkriminalitet, blant annet. Og bare for å utfordre våre egne stereotypier og fordommer, så er det ofte slik at vi snakker om rom, og vi vet ikke hvem det er vi snakker om. Snakker vi om de som sitter og tigger på et kjøpesenter, eller snakker vi om norske rom som hadde statsborgerskap, som ble utestengt under krigen, en del av dem endte i Holocaust, statsministeren har bedt om unnskyldning for dette, men som nå er også norske statsborgere som går i norsk skole. Eller snakker vi om romani, altså norske tatere, reisendes? Hvem er de? Er det en ensartet gruppe? En annen nasjonal minoritet, blant annet Åge Aleksandersen har stått fram og fortalt om sin bakgrunn der, og Veronica Akselsen, som noen av mange musikere. Og hvor man ikke alltid vet at dette er grupper som har vært utsatt for de mest krenkende handlinger, i likhet med jøder og andre grupper under, ikke likhet med, ikke så omfattende, men på samme måte forfulgt på grunnlag av sin etnisitet under 2. verdenskrig og endte i Holocaust. Nettopp på bakgrunn av et dehumanisert menneskesyn, blant annet, og gruppefientlighet. I dag er det kanskje, som flere har vært inne på, holdninger til muslimer som er vel så utfordrende, hvor vi har fordommer og stereotypier og assosiasjoner til hva de representerer, og at de er en ensartet masse. Vi har ikke nødvendigvis det, men mange har dessverre det. Gruppefientlighet er da en fientlig innstilling og eventuelt også aggressive ytringer og handlinger rettet mot mennesker fordi de tilhører en bestemt gruppe, ikke på grunn av hvem de er, det vil si på grunn av hvem de er, og ikke på grunn av hvem de har gjort på bakgrunn av en av disse kategoriene som etnisitet, religion, legning og så videre. Ofte er det jo også, som vi ser i denne dokumentaren, hvis dere går inn på nett og finner den ligger under NRK, en opplevd trussel mot egen gruppe, som gjør at man opplever en konflikt mellom dem og oss. Så er det, som jeg nevnte, og det vil jeg avslutte med å si noe om, grad av fordømmende generaliseringer på grunnlag av gruppetilhørighet som bestemmer hvorvidt det personlige møtet kan ha, og hvor stor innvirkning det kan ha. Hvis du har negative fordommer og stereotypier, som vi så noen hadde her, det kan være rotfestet en ideologi, så vil normalt ikke ett møte eller noen møter være så avgjørende at det endres. Det må langt mer til. Men personlige møter kan bidra til forebygging og til bekjempelse i visse tilfeller, når det ikke er slike ideologiske, dypt forankrede teorier og virkelighetsoppfatninger. Når det er fiendebilder, ideologi og konspirasjonsteorier, så er det vanligvis ikke mulig å endre gjennom, og i hvert fall ikke kun gjennom møter ansikt til ansikt.
Og da er det også viktig å fremheve at når vi skal bekjempe disse underliggende årsakene, så må vi se på ikke bare mellommenneskelige interpersonelle møter og forhold, men også de strukturelle, mer samfunnsmessige forholdene som gjør at folk kommer inn i en sånn forklaringsmodell, hvor de lager slike stereotypier og er sårbare overfor grupper som promoterer dem. Blant annet følelsen av mangel på innflytelse i eget liv, avmakt eller mangel på mening og tilhørighet viser forskningen at ofte er en faktor for de som ender opp i slike grupper. Reell eller opplevd trussel mot eget livsgrunnlag og livsoppfatning og så videre. Men også da mangel på arenaer for møter med den andre. Og da vil jeg liksom avslutte med å si da, noe om jeg mener konfliktrådene har en relevans, kanskje ikke bare, eller kanskje faktisk ikke først og fremst i den type meglingsmøter som dere har jobbet med, men generelt i den kompetansen dere har å tilrettelegge for den type dialog, hvor man møtes ansikt til ansikt. Kanskje andre arenaer har like god bruk for det fremover. Ikke som den eneste, men som en av flere metoder. Dialogen gir mulighet for å se og anerkjenne den andre som individ, og til å oppleve anerkjennelse selv og bli tatt på alvor. Og begge deler kan, som jeg har vist, motvirke gruppefientlighet og dens årsaker, blant annet avmakt og manglende tilhørighet. Så oppsummeringsvis, kan det personlige møtet gjøre en positiv forskjell? Ja, det kan det. Men det er ikke alltid tilstrekkelig, og må kombineres med andre tiltak og samfunnsendringer. Takk for meg. Takk til deg, og så er det sånn at vi stadig trenger nye meklere. Sånn at hvis du vil ta en periode, så er du velkommen til det. En av årsakene til at Norge tidlig fikk på plass konfliktrådsordningen, det skyldes at Riksadvokaten engasjerte seg i forsøksperioden på 80-tallet, og sørget også for at ordningen kom i lovsform. Av de ca. 7500 sakene som årlig sendes konfliktrådet, så er over halvparten straffsaker. Riksadvokaten som institusjon, og ikke minst Tor Aksel Busch, har spilt en viktig rolle i utviklingen av konfliktrådet. Og vi er spent på å høre ditt budskap i dag. Vi har kalt det noen tanker om konfliktrådsbehandling. Ja, kjære alle sammen, takk skal du ha. Jeg er udelt enig i det som ombudet startet med, at det vi her snakker om på ingen måte kan løses av strafferettsapparatet. Det må finne sin løsning på andre arenaer. Det er viktig hvordan vi snakker til de unge. Det er viktig hvordan vi som foreldre og foresatte følger opp. Kommunikasjon i det nære er en sentral del, og det er utviklingstrekk her som gjør at man kan bli alvorlig bekymret. Det er det ingen tvil om. På den andre side så er jeg sikker på at skal vi få til noe i det brede perspektiv, så må vi også ha et strafferettsapparat som tar innover seg alvoret i deler av det vi ser her, og på ingen måte abdiserer. Og det er ingen tvil om at det som faller under overskriften hatefulle ytringer har voldt oss atskillige problemer over tid. Vi valgte nok, tror jeg, for noen decennier siden en strategi som det i dag kan være grunn til å stille spørsmål om var klok. Vi valgte å konsentrere den innsatsen inn mot domstolene, mot kanskje de aller vanskeligste sakene, de som var elementer i en politisk kontekst med et politisk budskap, for derigjennom å utfordre Høyesterett i siste omgang til å trekke opp grenselinjer. Hva er den akseptable debatt? Hva faller innenfor? Hva faller utenfor? Flere av disse sakene førte jeg selv for Høyesterett, også for Høyesterett i plenum. Og sett i ettertid så er jeg nok tvil om i hvilken grad det bidro til avklaring og ga rammer for en anstendig samtale, og også som gjorde det lettere for politiet å håndheve
de sakene vi ønsket å konsentrere oss om. Hvit valgallianse var en av de første sakene knyttet seg til et rent politisk parti, ekstremt innvandrerfientlig, og ble en veldig konkret løsning, og et høyesterett, og med høyesterett da delt omtrent på midten, eller i hvert fall ikke så langt unna. Og tilsvarende var det med en av de senere sakene. Og som Monica Lillebakken veldig godt vet og har hørt meg si før, jeg tror at vi hadde tjent på å satse mer på hverdagsrasismen, og derigjennom prøve å trekke opp noe som hadde betydning for folk flest. Og sånn sett så kan jo det speile litt av utviklingen når vi ser de siste saker som Høyesterett har hatt. De har vært innenfor den typiske hverdagsrasismen, den siste ikke for veldig lenge siden, og hvor Høyesterett sier at dette ligger i det nedre skikt av hva som rammes av bestemmelsene, men på mange måter en viktig avklaring. Mitt budskap er altså forsøksvis veldig tydelig i retning av at vi må bidra, men vi er ikke løsningen. Og vi er i denne sammenheng i politi- og påtalemyndighet. Og skal vi få til et tillitsfullt samarbeid med de som er utsatt for denne type ytringer, ja, så må vi være en troverdig aktør, vise at vi tar dette på alvor. Og det er jo på mange måter en veldig krevende tid der ute. Det er jo en slags dualisme som preger vår tid. Vi skårer høyt på alle undersøkelser. Likestilling, likhet, tillit, domstolenes kvalitet. Ja, enda på lykke så er jo Norge langt fremme, og det norske flagget vaier. På den andre side så er det jo et ganske komplekst fremtidsbilde. Det er teknologi som i løpet av kort tid vil avskaffe mange av jobbene våre. Klimakrise utenfor kontroll. Vi har stor forflytning av mange grupper av mennesker. Vi har en autoritær politikk og en høyere populisme på fremmarsj i store deler av Europa. Opprør mange steder mot den politiske elite. Folkevandringer som utfordrer nasjonalstaten. Terror og kriger uten ende. Og det er dype konflikter når det gjelder kultur, religion og identitet. Og det er på en måte denne virkelighet vi skal prøve å avstemme litt av vår innsats. Og da vi startet med konfliktråd i sin tid, så var det på mange måter veldig mye enklere, for reaksjonstrappen, den hadde færre trinn, det var mindre å velge mellom, og det var kjærkommet å få noen alternativer. Men du begynte enkelt med påtaleunnlatelse, bøter, hva det måtte være, og så gikk du opp trappen med utgangspunkt i alvor. I dag er virkemidlene flere. Det er mer å konkurrere i valgene for å finne den riktige reaksjonen. Og hvis vi prøver å heve blikket litt, hvor står på mange måter strafferettspleien i dag, så har jo det tradisjonelle skillet vært da den klassiske strafferett med vekt på handlingen. I liten grad så man gjerningsperson, man objektiviserte handlingen, ga straff i forhold til det. Man så heller ikke fornærmede så langt derifra. Så ble det endringer mer i retning av det man kan kalle en behandlingsideologi. Vi fikk innslag av nyklassisisme tilbake til det gamle. Hvor er vi så nå? Ja, det er ikke så godt å si, selv om jeg nå har stått oppe rett i 40 år. Vi har klare elementer av nyklassisistiske trekk
ved at for eksempel straffutmålingen nå er strengere på mange områder enn tidligere, mer firkantet enn før. På den andre side så har vi altså ungdomsstraff og det som kan falle inn under behandlingsideologi på store områder. Så det er vel en slags ja takk i begge deler. Og det er i denne virkelighet konfliktrådene og det viktige arbeidet som der gjøres skal da utvikle seg og ha sin form og sine viktige oppgaver. Og vi prøver å være gode ambassadører for viktigheten av å bruke konfliktrådene. Og det var jo en erkjennelse av det arbeid dere gjør, ikke minst i det personlige møtet, som førte til at ungdomsstraffen og stormøtet ikke ble lagt til kriminalomsorgen, som man kanskje ville tro var naturlig, men til konfliktrådene. I erkjennelse av den erfaring dere hadde, i erkjennelse av viktigheten av disse møtene. Men dere skal, i det perspektivet vi nå snakker om, være klar over at den politiske kontekst i straffesakssammenheng, den trekker i en strengere retning, i et stadig debatt om hvor er vi, hvor skal vi, og det er ikke lenge siden det ble fremmet ganske radikale forslag med da et strenghetsperspektiv, for å kalle det det. Og på mange måter så er det jo en takknemlig rolle å være riksadvokat og kunne advare mot en del av den utvikling og si at la oss nå gå litt forsiktig frem og holde fast i den liberale rettsstaten slik vi kjenner den. Og sånn sett så var det med en viss glede jeg registrerte at Jeløya-plattformen til den nye regjeringen sier at det etablerte straffenivå, det vi har i dag, i stor grad skal videreføres. Men, altså budskapet mitt, denne konkurransen i positiv forstand om ulike virkemidler, det er en del av hverdagen, og det er det gode arbeid, de gode resultatene, som på mange måter blir den fremste ambassadør for det virke dere gjør, og for ytterligere satsning på konfliktrådene. Tilbake til samfunnet er selvfølgelig da en viktig del, og det å bruke makt i verste fall mot landets egne borgere, det tilsier jo at man skal gå forsiktig frem. Det er det etter mitt syn, altså ingen tvil om. Det personlige møtet er i denne sammenheng utvilsomt et viktig bidrag, og vi har jo alle hørt eksempler som har gjort inntrykk på oss. Gode løsninger bidrar til at alle, ikke minst fornærmede, kommer videre i en god avklaring gjennom det samtalen kan bidra til. Og det er klart, i dette personlige møtet så blir man jo utfordret på ulike områder. Og jeg var innom stormøtene knyttet til ungdomsstraff. De skal jo brukes mot veldig alvorlig kriminalitet i utgangspunktet. Og det er klart, der vil det være en fare for at man erkjenner noe som man ikke nødvendigvis da ville ha kjent i domstolen, fordi man ikke tar sjansen på domstolsbehandling og et alternativ med en lengre ubetinget straff. Det er jeg sikker på at dere er veldig klar over og tar nødvendig høyde for. Vi hørte litt om forskningen. Hvis man går til forskning innenfor da moderne ledelse,
så ser vi jo at det personlige møtet verdsettes i stor grad. Det er en forutsetning for å etablere tillit. Man får ikke den samme tillit ved hjelp av digitale verktøy. Og det er også en forutsetning for at man i en ledelsesrelasjon unngår misforståelser. Så spørsmålet er jo om vi skal gå veldig mye lenger i bruk av de digitale verktøyene. Offentlig sektor kommer nå, og er, det kjenner Hanne på, det kjenner jeg på, under større press enn tidligere. Det er det ingen tvil om. Det kommer til å fortsette. Og tiltakene er jo stort sett to. Det er økt grad av sentralisering og bruk av et digitalt verktøy i ulike sammenhenger. Strafferettspleie er noe mer enn teknikk. Jeg ønsker en strafferettspleie som skal være preget av kvalitet, av effektivitet, åpenhet, uavhengighet, men også med et islag av endringsvilje. I strafferetten så ligger det jo, nær sagt per se, et gjenopprettende perspektiv. Og det blir veldig tydelig i konfliktrådsbehandlingen. Det blir veldig tydelig i møtet mellom de ulike parter. Og jeg var glad for det som ble sagt om Nils Kristi, som jeg hadde den største respekt for. Men det er klart, vi var på forskjellige banehalvdeler når han, med erfaringene fra Albania, ville at jeg skulle tenke mer i retning av konfliktrådsbehandling ved drap begått i Norge. Han hadde erfaring for at det som kunne ligne på gjenopprettende samtaler var en avgjørende forutsetning i Albania for å komme videre i blodhevn som hadde preget familier i generasjoner. Og det var først der hvor de snakket sammen at man kunne ane en løsning som man ikke bare la videre på neste generasjon for å fylle opp familiens ære. Men det er klart, i min hverdag så har det jo da hele tiden, fram til denne dag, vært da en utfordring å balansere konfliktrådsbehandlingen inn mot det som vi som samfunn mener kan være de riktige sakene. Og det er ikke alltid like lett. Det er ikke så lett å vite. Og vi må passe på, med utgangspunkt i den endringsvilje jeg snakket om, at vi ikke blir for statiske. Hvis vi ser på utviklingen nå, sånn akkurat i dag, så er det ingen tvil om at antall ubetingede dommer, det faller i dette land. Vi har i 2013, eller hadde i 2013, ca. 8500 dommer med en ubetinget straff. I 2015 7200, og i fjor ca. 6700. Vi mangler på en måte analysen av om dette skyldes mindre innsats fra politiet, eller om det er en ønsket utvikling med større grad av alt bruk av alternative reaksjoner. Vi kan håpe på det. Ser vi på antall fengselsdøgn som produseres gjennom disse dommene, så er det, altså ubetinget fengsel fortsatt, i 2016 1,1 millioner, i fjor 984 000 fengselsdøgn. I det perspektivet kan man, tror jeg, våge å tenke at de alternative reaksjonene, konfliktrådene, har en viktig funksjon
for å gi den nødvendige legitimitet til strafferettspleien i vid forstand. Jeg avslutter med det jeg startet med, det vi snakker om, som er det grunnleggende tema her. Det kan ikke løses av oss alene. Det er vi fullstendig klar over, har ingen ambisjon om det, men vi ønsker å være en troverdig aktør som ser muligheter og som skaper tillit, forutsetning for at vi skal få til den nødvendige dialogen. Som samfunn, med de store endringer vi står oppe i, så er det ikke minst viktig at vi forsøksvis lykkes bedre i morgen enn det vi gjorde i går. Takk for at dere hørte på meg. Thank you.
faren som var her, eller?